Hei alle sammen, velkommen Skal til en ny. vi begynne snart? Ja, vi begynte akkurat. Velkommen til en ny episode med Left 4 Dead 2. Med Mike og Jørgen. Og meg selv. Vi... Simen, ja. Vi er på brett 2 på Hard Rain. Vi er... halvskada, men vi har fått fylt opp med medpacks og så videre. Fint. Okay. Er vi ferdige nå med den der introen? Ja, jeg er langt foran deg, så jeg vet ikke helt hvorfor du står bak. Faen, bommer jeg på terren. Men nå har vi jo spilt en del kamper her, føler jeg. Men jeg vet ikke om de som ser på egentlig vet noe om dere som personer. Eller kanskje dere kunne ta til en ordentlig introduksjon. Liksom, hvem dere er, og hva dere liker, og hva dere jobber med. Og... om dere gift. Om dere liksom seksuelle relasjoner. Legning. Oi, se en zombie. En zombie. La oss skyte på den. Steike. Nå vet jeg ikke om jeg tok mest skade av zombiene eller av dere her, når jeg prøvde å komme meg inn det vinduet, men... Hva skjedde med... Satan! Introduksjon? Jeg ble satt på holdet. Det var... Det var velkommen til Left 4 Dead introduksjon, ikke jeg er Dallas Mr. Redneck. Mr. Redneck. Men jeg vil gjerne høre, altså, hva skal vi si? At vi faktisk mener noen ting her, da. Jeg mener at de her zombiene slår jeg klart. Dere vil ikke introdusere dere, altså, det er det du sier. Det er... veldig privat person, jeg tror. Ok. Vel, motorsag hvis noen skal ha det. Ja. Ha, en sprøyte her. Her er det noen piller, det tar jeg, og så er det noen pipes. Hvis vi skal snakke litt om denne, han som kaller seg for Simen, da. Eller Techie, han som han også kaller seg. Så kan vi jo si at han skulle faktisk egentlig vært med på Amundsens Sydpol-ekspedisjon tilbake i 1911. Dessverre var han ikke født enda. Men, ja, jeg husker at det var kjipt at jeg ikke var født enda da, fordi jeg hadde veldig lyst til å vært med. Han oppfant tomannstelter og benytter feriene sine gjerne til brevandring og smadandring i Jotunheimen. Osh, det er ikke... Folkens! Bare i Jotunheimen? Brevandre deg bort hit. Hva i helvete? Jeg blir spyttet på, banket på. Ja, hør hva det sånn. Nå kommer det en liten... ja, de går bort hit, så det er egentlig greit. Da er jeg trygg. Og den neste polekspedisjonen til Jan, den ble avlyst på grunn av streik, faktisk. Hva er det som streiket? Jeg håper å si skjerpene. Det er vel ikke skjerpere i Nordpolen, men det er altså... Han er også en som har kommet lengst inn i Sognefjorden og Granskeven i Norge, så han har en slags rekord i det. Ja, langt inn i Granskeven. Ja, han... sånn avslutningsvis da, så... har Jan klart å få ullmedaljen i sauklipping. Ja. Og så snakker han flytende samisk. Det, ja. Jørgen derimot holder helst sammen med, eller altså syntaksæren, holder helst sammen med fantomen. Han har verdensrekorden i å holde pusten over, eller i cola. Også vegg til vegg, vegetarianer, men jeg husker. Vegg til vegetarianer. Det er vel mer blodig biff og vinner, men ok. Blodig biff med viner. Den er mottatt. Ja, for det vet jeg introdusert dere. Kanskje dere kan si noe om meg da? Det... blir ikke vakkert.
Det her gjør vi det, så forsvinner jo PG-ratingen på. En glad, heterofil mann som elsker vakre kvinner og... Ja, tidligere underbuksemodell for Pierre Robert. Pierre Robert. Ofte sett spradene rundt i Oslo i undisen. Jeg vet ikke om det er, det er vel heller mest ubetalte oppdrag, for så vidt, men... Ja, da føler jeg meg litt bedre. Nå har jo på en måte publikum fått litt mer å holde seg fast i når det gjelder de de følger med på. Ja, i innerst... Oi! Flett alle! Hjelp! Kom deg, lukk en dør. Jeg ligger her, jeg. Hjelp! Hjelp! Har du drept henne? Shit! Jeg står og... Jockey! Jeg døde? Hva? I alle... Hva drev resten med når jeg drev og... feilet i å redde deg? Denne ullmedaljen i saueklipp kom ikke mye til nytte her nå. Ullmedaljen i saueklipp, ok. Det var så utrolig få sauere. Eller, fehuer var det jo noe. Ja. Ja, men du er jo glad i alle dyr, du, ikke det? Ja da. Knehøner og kinnhester og... Det er korrekt. Da får vi komme oss videre her. Men den der gangen borti der, altså, den var litt... Ullen? Den var litt ullen, ja. Pun intended. Sånn, da har jeg løpt 5 meter, så da løper jeg 10 meter tilbake igjen for å reloade. Men jeg tror jeg velger å holde meg til den... den hagla ennå, altså. Det er så trangt her. Med den der innretningen der, at du går jo tom for skudd hele tiden, så blir stående og veile med. Ja, det er nedsida, men samtidig igjen så... Ja da! Mine hva? Damer og herrer, gjett hva som står over meg! Det var meg. Hyggelig, kjetter du. Det... ja. Det er... Noen pyra... Alt annet enn... nei, tenk noe, ja. Tenk ikke det er pyra. Hva? Ja da, jævlig bra. Hvem... var det som innkappet meg? Kan være en som står og skyter... hei! Ja. Jeg må si vi var veldig heldige med forsøk nummer 2. Ønsker å takke alle for innsatsen. Jeg velger fremdeles hagla. Altså, det hjalp veldig. Det der at den tanken dukker opp uannonsert, det, eller du vil si ikke på samme plassen, gjør det litt køddent, altså. Det gjør det, men nå slutt å snakke her. Nå må vi videre. Alle vet hvem det er. Det er ullmedaljer og portvandringer og Fantomensklubben og verdensrekorder i både en og andre. Vi må snakke om vegg til vegetarianeren Jørgen. Ja, og underbuksemodeller. Ja, fra Robert Pierre, eller hva du kaller den. Altså, jeg har ikke vært underboksmodell, men jeg har faktisk jobbet. Hva da? Jobbet i underboksa? Ja, det er jo sånn. Jeg har ikke vært underboksmodell, men jeg jobbet i hvert fall i fiskebutikk. Nei, jeg har faktisk jobbet som modell. I fiskebutikk? Nei, ikke i fiskebutikk. Dette var ny info. Nå... hvor kommer... Det var et par stykker som kom her nå. Med mennesker her nå. Det er zombie. Det var egentlig ganske effektivt å stå her, men...
det hemma fremdriften. Jag kan inte köra med dig. Oj, sån smoker dings. Du har det man glömmer ordene. Du vet det. Det är ansvar, vet du, det är ansvar i att klara och prata, då knäcker jag under pressen. Så jag klarar inte att prata. Ja, men ja ja. Har du en pipe? Jag hör en häxa ett långt steg. Ja, jag hörte en häx. Ja. Okej, okay, men då har jag en plan. Reloading. Vi måste först finna ut var den här häxan är hen. Jag hör en boomer och så kommer det ut i öppet lände. Reloading. Nej, boomern är inne i gick in i rummet där borta. Nydelig. Ja, där då, Rochelle. Oj, oj. Kom igjen, barn. Ja. Kom igjen, hvor er den? Oj, där är den. Där är hekse. Planen er som følger. Rygg. Og forhåpentligvis treffer jeg henne, det gjorde jeg ikke. Nei, du treffer alt annet. La løpe. Jeg skulle bare skutt på han nå, vet du, så måtte jeg ha løpt igjennom. Ser du det ikke? Ja. Ja, ok, den planen kommer noe greier. Så bra. Jeg har en molle, ja. Tenkte at hvis vi kaster den på henne, så går vedkommende kaster tilbake til safe roomen. Charger på veien. Ja. Det var ju också en plan. Jag kan hive boomerbilen min på. Jag vet inte. Där är jag. Eller så kan ju Jörgen gå bli boomer. Gå. Oj, jag tror jag drar. Ja, bara till ett rättning. Ja, jag la mig ner här. Ett rättningen är tatt. Ja. Kom till minion. Ja, jag kom in i safe-rummet. Ja, jag trenger lite hjälp här. Jag vill heller hallå, jag dör. Mina herrar. Vi prövar att räcka. Var är jag tagit texten eller? Ja, det gör. Nej. Varför kan den rosh helt klart? Okej. Okay. Jag är okej. Efter mig. Jag får egentligen damma då. Var det res grejer i Ja, men han der fantomutmannen, han vakner vel opp litt lenger borti her, tror jeg. Du finner ut da? Ja, du vet hva de sier. Det er fantomet er død, lenger lever fantomet, så det skal vel dukke opp etter hvert her. Lenger jeg slipper å komme rundt i blå spandek, så er det greit. Gamle junglor. Gammelt junglor. Bare jeg slipper å komme i... Var det fælt da? Da har vi tilsynelatende kontroll her. Jeg mente det var et rom på andre siden, men det tok jeg jo tydeligvis veldig feil i. Den her til høyre så er det et rom som ikke har vært igjennom. Det kan hende han faktisk spåner her. Ja, det snakker om fantomet, så... piller. Det hender at han går til byen som en vanlig mann, vet du. Ja. Hent skittritt av Jørgen som er bak her. Løp tilbake til der du døde. Hent skittritt. Jørgen, løp tilbake, hent skittritt. Ja, jeg må bare komme frem til skytten. Det er en... Ja, hvis du ikke har... Nei. Nei, oi! Jo, da er jeg klar. Ta ordentlig juling, altså. Det er liksom bare... Mye som skal tilføre. Moro er i gang her. Nei, det var liksom... En liten joyride med en jockey på skallen, så var det behov for pillene, og i mellomtiden så fant jo Rochelle de andre her. Så det hjalp jo veldig. Det er en greie, Jan. Nei, ja, du har en greie, Jan. Jeg har en greie. Kaster jeg en greie her? Ja. Jeg har en molo. Nå vil de samle seg litt, forhåpentligvis. Hallo, håper.
Jeg må bare litt nærmere for å... Nei, var jeg tom for ammo? Jockey rett frem. Åja, oh, forskjell. Helt vilt mange av dem. Det var... Oi, en... Oi, svarte! Ny jeg sånn... har Molo. Om du løper tilbake til safe-rummen! Safe-rummen, fort! Hva er det hun driver med? Safe-rummen! Det var ikke safe... Safe-rummen! Det rommet der var ikke mye safe, Jørgen. Skal vi se... Hila opp i annen bruk pakka hans. Ja, han hadde vel ikke pakke, tror jeg, men jeg healer meg nå opp, hvertfall. Jeg offret meg for resten. Ja, det var jo ikke meningen at du skulle offre deg, det var jo meningen at du skulle skinne, ikke falle med. Jeg skinner som et råttent lik. Nye hagler og sånn her. Han der tårte... Det er en ny hagle. Det passet bra, for jeg hadde ikke mye skudd igjen, altså. Du, reload. Jeg må si, bortsett fra at skuddene blir fort tomme i denne haglen her, så var det effektivt, altså. Når de kommer disse her klyngene som dette her, så... Bak deg, Jan, bak deg. Du må liksom tett inn på dem. Så kommer de over her også. Det var en halv medpacks, det. Hva var det? Det her er... Der er det gjett hva som er foran oss. En heks? Vet du, det skal jo funke å ta med headshotet med hagla. Problemet er at hvis man feiler, så er du... Her står Jørgen da. La få ut han der fyren der først. Ja, vi trenger en reserve i tilfellet andre stryker med. Du løper tilbake til den der traileren, Jørgen, så ligger noen piller her inne. Du kan ta med deg ned. Spørsmålet er jo om hun der går rundt. Jeg har aldri prøvd. Du kanskje får jeg hva jeg gir nå, Jørgen. Bak igjen, Jørgen, til traileren. Ja da. Du kan bare komme forbi hun kjæringen her. Faen! Ja, sånn, det var, nei, jeg var ikke i tvil i det hele tatt. Jeg ble tilbake til traileren. Det var sure thing, det. Ja, det var, for å være helt ærlig, for å være ærlig, så var det faktisk en av de få gangene jeg har klart. Du vil ikke tro hva som er foran oss. Hvor? En boomer. Satan, det kommer noen gutter her. Pipe. Oi, de tryner på oss, ja. Nei, det var en charger på meg. Adjø. Synes vi akkurat tok deg opp, jeg, Jørgen. Sånn, vi må videre. Jeg har brukt halvparten av ammoen. Der er det en heks. Enda en? Du fleiper. Hvor er det han går? Jeg hører ham. Det er ekstremt forsiktig her, altså. Yes, jeg ser han. Det irriterer meg. Smoker har tatt meg. Adjø. Skal vi se. Hvis... Står der oppe. Der oppe er den. Men lenge er der oppe, så er det vel ikke noe grise. Ja. Da må vi slutte episoden.